Velkommen til Oslo, mine damer og herrer. Vi har landet 10 minutter før rutetid. Av sikkerhetsmessige årsaker så ber vi dere bli sittende med sikkerhetsbeltet fastspent og stolryggen og bordet i loddrett posisjon. Hold midtgangen og nødutgangen fri for håndbagasje. Inntil kapteinen har slått av skiltet med setebelte. Og mobiltelefoner og annet elektronisk utstyr kan nå benyttes. Vi ber dere om å åpne bagasjehyllene forsiktig, slik at ikke bagasje faller ut, og før dere forlater flyet, så ta en siste sjekk i setelommen og hattehyllen, så dere ikke glemmer igjen noen ting ombord. Kaptein og besetning håper dere har hatt en ytterligere behagelig flyreise med seg, så Star Alliance. Vi takker for denne gangen og ønsker på gjensyn, og samtidig ønsker vi alle sammen et riktig godt nytt år. Welcome to Oslo, ladies and gentlemen. We have landed 10 minutes ahead of schedule. For safety reasons, please remain seated with your seatbelts fastened. Keep seat backs and tables upright. Keep the aisles and emergency exits free from cabin baggage until the captain turns off the seatbelt sign. Mobile phones and other electronic devices may now be used. We ask you to open overhead compartments carefully to prevent baggage from falling out. And before leaving the aircraft, remember to take a last look in the seat pocket and overhead compartments so that you do not forget anything on board. The captain and his crew hope you have had a pleasant flight with SAS and Star Alliance. We thank you for flying with us today and wish you welcome back sometime soon. And we wish you all a very happy new year.